Hello, my name is Sean Connery, and I'm listening to Radio Reception. But of course you are. Dette Radio Reception. I det hele tatt jo resepsjonen stedet. Radio Reception på P3. Dette er P3. Manic Street Preachers sammen med den vakre slash svenske slash cardigans Nina Persson. You are love alone is not enough. Jeg kaster det til pusten her, jeg sitter. De er storforlangende. Your love is not enough. De antageligvis, det holder ikke med kjærligheten. De vil ha kroppen også. Er du ferdig, Steinar? Unnskyld, beklager. God søndag. Velkommen til radioresepsjonen. Ja, de er storforlangende, Bjørte. Helt riktig det. I dag er det flere som sliter her i studio, det er ikke bare Steinar. Det er, altså jeg har slitet med stemmen og med hoste nå i et par ukers tid. Begynner å bli mektig lei deg. Ja. Bjørte, du har vært frisk som fisk forløpig. Ja. Men Tore, hvordan står det til med deg? Det går jo for så vidt bra. jeg kan ikke klage, det vil jeg ikke. Du har i løpet av natten mistet stemmen? Ja, i løpet av... kvelden i går. Hey, Godfather. How are you today, Godfather? Kjempebra, takk. Ja. Men stemmen forsvinner vel ikke helt av seg selv? Du har vel gjort et eller annet med den? Ja, jeg har jo svingt meg i gatene, samtidig som jeg har brukt stemmen, tydeligvis på en ufordelaktig måte. Hvordan skal det gå, Bjørn? To timer er for mye, altså. Det er fælt å høre på. Det er som altså, en skalpell driver og skjærer borti trommelen min. Du tenker på en sløv skalpell? Nei, en ganske skarp en. Og jeg for meg virker den veldig sløv. Ja, men det er så skjærende, det er så spist at det skjærer. Ja, det er sant. Mm. Så hvis, men jeg får ganske tøffe latter. Kan du ikke synge den der fyralle? For alle her i den. Stopper det der, ja. Til lyttere som har mye diskant på sine avspillingsverktøyer allerede, skru ned og skru kanskje opp litt bass. Ja, det er lurt. Det er lurt. Bare skru ned alt litt. Ja, skru av. Ja, det kan vi. Ja, ok, kanskje. Ja, gjør det. Radioresepsjonen i dag, det er jo søndag, ja. Og det er, vi kan jo kalle det en chill-out Sunday Sessions i dag, som de andre søndagene. Og vi skal innom en del punkter i sendingen i dag, vi. Ja, vi skal ha vår faste dilemmaspalte, så det er bare til å sende inn. Ja, hvorfor skal man sende inn dilemmaer til dilemmaspalten, Kjøstheim? Det var et veldig... Det var et godt formulert spørsmål. Ja. Hvorfor man skal gjøre det, det er vel rett å slippe av, for vi har så lang sendetid at den må fylles. Den spalten, ja. Jeg tenker jo også at motivasjonen til lytterne må jo være at de tre radioheltene deres sitter i studio, muligheten for å interagere med de, sende en melding inn som de kommenterer, snakker rundt, og prøver å lage lettbeint underholdning ut av. Ja, den så må ikke. Jo, ja, det ja, må jo være en motivasjon. Eller at det rett og slett er fordi at de har ikke klart å løse dette dilemmaet selv. Ikke sant. Så kan vi hjelpe dem. Ja, ikke sant. Hva er et dilemma, Bjørte? Et lite eksempel. Eller kanskje Tore skal gi et eksempel. Ja, dilemma er at du har valget mellom to onder. Ja, vel? Det kan være for eksempel, vil du kjøre bil naken resten av livet? Ja. Eller vil du ha på deg parkedress og ta buss resten av livet? Vet du hva? Det var ganske godt dilemma. Jeg tror faktisk jeg kjører parkdress, jeg. Jeg tror jeg kjører naken i bil. Ja, naken i bil, det må, ja, det var det jeg mente. Men husk på at det er lav bil, så trailersjåfører for eksempel kan se ned på penisen din. Ja, men det er veldig få trailersjåfører som er homofile. Så derfor vil de se vekk. Ja, men du er homofile for det. Du kan ta MMS-bilder og legge det ut på deiligst.no. Det kan du gjøre. Har du også litt problemer med hals og svelg og så videre? Hørte du sånn liten... Ja, det er sikkert jeg har sånn crack-lyd. Hva sa du? Nei, jeg sa at det er mulig jeg har et sånn crack-lyd. Sånn, ja. Men jeg spiser halslinser, kan ha noe med det å gjøre. Jeg tror du skal spise litt flere halslinser. Men hvordan sender man inn et dilemma, lille Leslie? Du kan sende det inn blant annet. Du kan sende det inn på mail, blant annet på rr@nrk.no. Ja. Så er det vel andre alternativer også, Steinar? Tenker du på tekstmeldingen, eller? Ja, tekstmeldingen er det, ja. 1987, kodord er resepsjon, som vanlig. Og ikke RR da. Hvis du har RR da til 1987, så kommer du til Reiseradion, så lager du seg opp i Reiseradionbanken, sånn at når, neste sommer når de starter opp igjen, så... Har de dilemmaspalte. Ja, veldig dilemmaspalte. Sa du RR da? RR da? Hvorfor sa du? Nei. Skjønner ingenting. Ikke sant RR da? RR da? Jeg skjønner ikke hva du snakker om. Jeg skjønner ikke hva jeg snakker om heller. Det er jo tydeligvis ikke så viktig da. Nei, tydeligvis ikke.
Dette skal bli noen vakre timer på NRK P3. Og så skal vi... Bjarten, du har laget en innslag til i dag også. Ja, egentlig så er jo ikke dette et innslag for radio, men vi har tenkt å sende det på, radio nå, fordi at vi skal jo være med i Montreux i år også, der vi skal sende ned noen av våre beste innslag, og forhåpentligvis stikke av med... beste premien, som er en gullrekebaguett. Beste premien, som det heter. Ja, beste premien. Eller første. Men vi har også blitt bedt om å lage, fra arrangørens side så har vi blitt spurt om vi kan lage en presentasjon av radioresepsjonen. Og det kan vi. Det kan vi gjøre, og det har jeg allerede gjort, og sendt den ned med bud til Montreux. Og vi, så tenkte jeg kanskje det kan være moro for dere som hører på å få en sånn jevn en sånn presentasjon av hele konseptet for i hvert fall dere lyttere som er helt ferske og ikke har hørt dette programmet før. Kjempefint, vi skal få høre det senere i sendingen pluss andre ting. Jeg har en liten overraskelse til spesielt deg, Bjørte. Ok. Som jeg og Tore har holdt på med en stund nå. Stemmer. Dette er Linkin Park. P3. Dette er P3. Du hører på P3. Bleed It Out, Linkin Park i radioresepsjonen på NRK P3. Det er jeg, Steinar Sagen, ansvarlig redaktør og programleder, som holder, som styrer denne skuta, som en kaptein Sabeltan på sin skute. Vakkert bilde. Ja, jeg har ikke hans tan, men jeg har heller ikke hans kroppsbygning, faktisk. Men du har hans sverd. Hans sverd og hans hatt, ja. Og hans bart har jeg. Bjørte Paul Kjøstheim, også med i redaksjonen her. Bare så vidt. Bare så vidt, ja. Hei til deg. Hei til deg. Jeg er sidekick, utenriksredaktør, nanbrødekspert. Jeg har fått et nytt tilleggsnavn, Leslie Nilsen. Leslie Nilsen. Eller Lille Leslie, som jeg også liker å si. Ok. Ja, Lille Gamle Leslie. Tore Sagen. Hei til deg. Tekniker og bestserviser, den unge trollmannen. Korrekt. Også en veldig, veldig stor brikke i radioresepsjonens redaksjon. Korrekt. Ja, du har nesten 40% betydning. Ja, det vil jeg si. Og så har jeg 40, og så har Bjørte 20. Ok, jeg si. Oh, yes. Sånn, selv om vi alle er like mye verdt, altså, det er ikke det. Men allikevel ikke. Nei, du skjønner hva jeg mener, Bjørte. Ja. Jeg trodde det var at jeg hadde 40%, og dere hadde 33 hver, og så var det resterende, vet ikke. Det blir litt mye. Det blir for mye det kanskje. Ja, altså, og sorry, jeg blandet. Det blir over 100%, det er ikke mulig da. Er det sant det? Det er sant det. Du høres ut som Joe Cocker i dag, Tore. Tusen takk. You can leave your hair. Nei, jeg ligner ikke så veldig på Joe Cocker. Det er ikke det. I løpet av de siste 24 timene så har det jo skjedd noe i alle lytternes liv også. Og de har sikkert gode historier å fortelle. Men sikkert. Det er vi som får betalt for å fortelle her på NRK P3. Og jeg har lyst til å begynne med Bjørte. Ja, jeg gjorde i går noe av det samme som Tore, bare ikke så mye av det. Og så gjorde jeg det hjemme. Ja, vel. Jeg satt i min egen stue og drakk øl, røykte sigaretter. Og så fant jeg frem noen skikkelig fine DVD-er som jeg så sammen med en kamerat av meg. Oi, sånn. Hvilke kamerater har du? Er det noen andre enn oss? Nei, ikke så god kamerat. Nei, en mer perifer kamerat. Ja, så så vi på David Gilmour live i Royal Albert Hall. For en kveld. For en hel natt. Og så så vi på... Nei, kanskje. Og så så vi på Police. Live, og så så vi på Led Zeppelin live. Det var jo faktisk fra, ja, det var, vi hadde en sånn en musikk, ja, musikkaften. Det var også fra Royal Albert Hall. Fantastisk. Og Led Zeppelin live fra Nebworth i 1979. Ja, dette er en kompis som er på din egen alder, ikke sant? Jeg er faktisk er ikke, litt eldre til og med. Litt, ja, det kan tenke meg. Det skal ikke være mulig. Akkurat, det skal ikke faktisk. Nei, for hvis jeg hadde vært der, ja. Så hadde jeg nok drukket betydelig mye mer enn det dere gjorde. Antageligvis. Og sikkert prøvd å røyke meg hjert også. Ja, det vil jeg tro. Du har det prøvd før. Ikke at det ikke hadde vært koselig. Nei, men du hadde liksom ikke passet inn der. Du hadde sikkert syntes det var vanskelig å være der og liksom klare å kommunisere med oss. Ikke sant? Jeg vil bare høre på 80-talsmusikk for eksempel, for det var min musikk da jeg vokste opp, ikke sant? Sabrina. Sinitta. Sinitta, ja. Kjetil Stockholm. Kjetil, er det ikke det? Kjetil. Ja. Og den type ting. Ja. Tore, det er jo... Sinitta i Royal Albert Hall. Hva sa du? Den må du skaffe deg. Ja, på DVD? Ja. Ja. Tore Sagen, ja. Det er vel ikke noe sånn... Vi har vært litt inn på hva du har gjort også i løpet av de siste 24 timer. Ja, det kommer veldig frem av formen. Altså, jeg har jo en veldig annerledes stemme, som veldig ofte blir forårsaket av at man er ute og tar seg et glass sammen med gode venner. Ja. Men det er ikke utelukkende derfor, tror jeg. Jeg tror også at det har med at jeg holdt på å dra på meg forkjølelse. Og dermed så forsterker det ene det andre. Det er Staff han ligner på. Hvem? Det er Staff. Ja.
Staff, han er advokat Staff. Godt legge på fornavnet når man sier det på radioen. Jeg husker ikke hva han heter. Tore Erling Staff. Tore Erling Staff. Tore Erling Staff. Men det som også er påfallende er jo at du selvfølgelig også har på deg de samme klærne som du hadde på i går. På sendingen i går. Det betyr at du har hatt en hel, en, altså en, et, nesten et døgn på snøret. På fyllet. På. Ja. Mens jeg for eksempel hadde en ikke så veldig sunn lørdag, men jeg var hjemme og så på TV. Var ganske mye på 40-tommeren, jeg lå på sjeselongen, slapp av, koste meg. Faktisk ganske kaldt i, ikke taco faktisk. Nei. Lagde noe helt jævlig vondt. Okay. Jeg hadde ikke så mye mat, jeg gadd ikke gå og handle. Nei, så jeg lagde en slags suppe bestående av tomatbønner, sånne opphøgde tomater. Opphøgde. Som det heter. Og litt tabasco, og brød ved siden av. Det ser grusomt ut. Vet du hva? Hvis det er noen som har tenkt å lage det, anbefales ikke. Men hvis dere har lyst til å smake det jeg spiste i går, så hadde det vært gøy. Hvis det er sånn, det er moro. Du synes det er moro. Ja, ja. Og så sørte jeg selvfølgelig på kjortelen, så den må da vaskes i klor. I det var dumt. Ja, det var dumt. Ja, ja, det var litt om våre liv. Sikkert interessant det. Ikke underskjeldet, for jeg tror dette var relativt interessant. Send oss tekstmeldinger da, dere. Det er veldig trivelig på en søndag, og håper dere som hører på også har hatt et innholdsrikt døgn, og har et rolig liv akkurat nå. Petra Boys er dette, It's a Sin. Jo, Dilemmas er det vi trenger. 1987 kodoresepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi er her for dere. Vi er public service tjeneste fra NRK P3. Takk for oss. Nei, vi ikke ferdig. 3, 3, 3. Dette 3, 3, 3. Du hører på. Jeg mener at denne sangen har et ekstremt godt utgangspunkt for å være verdens verste ræva drittlåt, men så er den likevel dritkul. Altså, den høres ut som en drittlåt, men så er den kjempekult. Skjønner du hva jeg mener? Jeg skjønner ikke. Ja, men det er fordi noen sånne typer låter som dette her har veldig lett for å falle gjennom og være skikkelig ræva, men denne her er dritbra. Ternekast. 5. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig. Charlotte and the Co-Stars, High Ho Silver heter den i hvert fall. Hvis du vil vite det da. Så du kan gå ut og kjøpe den i singlebutikken, eller laste den ned lovlig på internett. Eller ulovlig. Ulovlig, ja. Jo da, vi skal jo snart, ikke snart, men vi skal til Montreux, denne radiofestivalen. Prix Comedy Europe. Ja, det er jo ikke før i februar. Neida. Men det gjelder å være tidlig ute. Ja, det gjør det. Men vi har jo allerede sendt våre innslag ned over dit. Mm. Hvor mange innslag sendte vi? Vi fikk lov til å sende 3 stykker. 3 slag. Mm. Et hver, liksom. Ja, eller vi ble jo enige om 3. Mm. Sånn at, ja. Så klart. Ja. Så de er sendt nedover, også i februar, så er det da den store festivalen som går over en ukes tid i Montreux. Ja, det er jo veldig fint, for å si litt om Montreux, er et jævlig fint sted. Ja, absolutt. Ja. Og spesielt sånn, altså på vinteren, når det er kaldt og sånn der nede. Mm. Er det for det er kaldt der nede? Jeg tror det. Jeg husker, mener du at det var ganske kaldt? Det var ganske kaldt. Vi gikk i svære parkasser, i hvert fall gjennom sentrum Montreux, og kikket i de små koselige designbutikkene de hadde der og sånn. Men selvfølgelig når det ikke var program da, nede i Montreux, for det er også masse foredrag og ting der nede. Absolutt, og du må sitte og høre på fantastisk morsom innslag fra rundt omkring i hele Europa. Jeg husker blant annet det var et fra Singapore. Et morsomt innslag fra Singapore. Ja. Som det selvfølgelig er, du får høre det på originalspråket, men så er det tekstet. Og da skjønner du det. Det gjør det også. Og det var så morsomt. Ja, det handlet om en mann som skulle ut og kjøpe ost. Og så var det masse styr at han ikke fikk den riktige osten. Så det handlet selvfølgelig alt om kukost. Ja. Husker du det? Ja. Jeg husker ikke, da var ikke jeg det. Nei, du var ute og tok deg et glass, da tenker jeg. Ja. Amis. Altså, greiene er jo da at denne festivalen, den var i en uke, og så kulminerer det hele med den store kvelden da prisen skal deles ut. Mm. Og vi har jo vært så heldige at vi har vunnet gullrekebagetten opp til flere ganger. Mm. Det er den internasjonale prisen, ikke sant? Ja, det er den internasjonale, ja. Mm. Jeg trodde det var en europeisk pris, men i og med at det kom innslag fra Singapore, så tror jeg Singapore. Faktisk... Singapore, ja. Så er det jo vel kanskje en... Tydeligvis. For hele verden. Ja. Det virker veldig sånn da, altså.
Jeg tror i utgangspunktet at det var ment til å være en europeisk... Jeg lurer på det ikke er for hele Eurasia. Eurasia, det er det. Faen, det er der, vet du. Men klu er da at i år så må alle land sende sin egen 2-3 minutter lange presentasjon om sitt program. Ja vel, akkurat. Måtte ikke det før? Nei, måtte ikke det før. Det er noe nytt i år. Så jeg har laget en presentasjon, den er jo nødt til å være på engelsk, sånn at alle skal forstå det. Ja. Så den tenkte jeg... Jeg tenkte å lage den på norsk, altså tekstene. Ja, det kunne jeg, men jeg tenker når vi såpass oppegående er vi i engelsk, i hvert fall du, Steinar. Ja, takk for det. At vi har laget den på engelsk. Så jeg tenkte at vi kunne høre litt på den etter at vi har hørt den neste melodien. Ja, og denne melodien har Michael Krohn laget, sammen med resten av sitt Raga Rockers låta heter Falsk. Og jeg vil også minne om at det er mulig å sende inn dilemmaer til oss, som vi kanskje tar opp i løpet av sendingen. 1987, kodord er resepsjon. Dette er Radioresepsjonen på NRK P3. Dette er P3. Du hører på P3. Det beste fra Radioresepsjonen. Radioresepsjonen på P3. Für alle hier, die die ungesagte Worte verstehen. Für alle, die sing ich ein Lied. Yes, this is Radio Reception, a light-featured entertaining radio show from Norway. The program is hosted by the Fat One, Sexy Laban, Bun King, and the Free Wrestler, yes, Steinar Sagan. Ja, han utrolig maskuline, tøffe programlederen for Radioresepsjonen er egentlig homo, da. Så gøy, ja. Så gøy at han kan være så tøff. And the young wizard, Mr. Burgundy, Glasses Jesus, yes, Tori Sagan. Og det betyr at hvis du hadde blitt med finalsjefen hjem, og dere hadde våknet dagen etter, så kunne han hatt på seg dine store gode skjorter. And the corpse, financial Bjarte, king of the Jews, yes, Bjarte Tjostheim. Og jeg regner med at flesteparten av våre lyttere har vært i kirken tidligere i dag. Every Friday, Saturday and Sunday, from clock 4 to 6, these three amusing and amazing guys present a show that combined plain, silly fart humor on tape with razor-sharp, intelligent, deep and mind-blowing comments from the studio. Andre drar rett hjem og spiser kanskje en taco eller noe sånt som er litt ekstra godt da. Radio Reception har reached a huge audience in Norway and is the second biggest radio show in the country, only beaten by the program 9 Hour. Here are some taste bites from the show. Trudy Sagan, the neurotic chain-smoking sister with very little mental resources and constantly threatens with suicide. Jeg klarer meg, skjønner du. Meg skal du ikke være bekymret for. Yes, Radio Reception is a brave program who doesn't go out of the way from kidding with suicide. And here, another taste bite. Holmlia People High School, about two girls who promotes Nigger heritage and culture in the Norwegian capital. Another brave testimony that proves that these guys makes entertainment in multiple layers. And finally, Cock Boutique. Thoughtful humor panned out in documentary style about a shop that actually not exists. But mind you, some of you cock lovers may wish it did after you heard this. Og så har vi brillepikk. Jeg har en kamelhårspikk. If this gave more taste, why don't you come down to the Radio Reception stand and we will provide you with the latest information about these three crazy gentlemen, Steinar Sagan, Tori Sagan and Bjarte Tjostheim. And I'm sure we will see you at the award show. Hopefully Radio Reception once again can fly back with another golden shrimp baguette under their arms. I know that's what these guys dreams of. Okay, ciao for now. Tre. Dette er P3.
Det er Lillos kokkentor i radioresepsjonen på NRK P3, og jeg har lyst til å si som Lars Lillo sier i sangen her, stygge gutter er det verste som jeg vet. Og man hører nesten ikke at det er grammatisk ukorrekt inni sangen, men når man tar det ut, plukker det ut, og hugger det litt opp. Og analyserer. Analyserer, så er stygge gutter det verste som jeg vet. Ingenting, det er ingenting som heter. Men stygge gutter er utrolig irriterende. Ja, men som du vet. Nei, ikke det verste som jeg vet. Nei, det er det ikke. Nei, det er det ikke. Flott låt, en stor hit også for mange herrens år siden. Er det bokstavlig talt en stor låt? Den er jo 6 minutter lang. Det er Venstreik, ja. Fantastisk. Kokken Thor. Jeg har aldri helt skjønt det der en konstellasjonen som sitter rundt, altså de møtes og spiser middag. For det er Lars Lillo, og så er det dame hans. Ja, og sviger. Ja, det er noe sviger, og så er det han skipperen, og ja, skipperen der. Skipperen? Kokken? Ja, bare kokken. Det er ikke skipperen Thor. Er det en skipper der også? Det er ikke skipperen, altså mann med de store underhørene. Nei, ikke mann til Olivia. Ok, la meg se. Det er altså Andrine Sæther, Lars Lillo Stenberg, skipperen, pappa, The Sailor Man, og en kokk. Ja, kokken Thor. Ja, men han vet ikke hvordan han ser ut. Han er dårlig skildret. Ja, litt av gjeng. Du vet hva, som igjen, som jeg bare tar selvkritikk på, at vi hører dessverre ikke så nøyheter på tekstene. Nei, det beklager vi. Men har sanger noen ganger blitt filmatisert? Jeg bare tenker, denne sangen her kunne da blitt... Fader for en bort, det er ikke sant? Ja, så hvis du tenker på musikkvideoer, så er det... Ja, det vet jeg, men jeg bare tenker sånn, selve teksten her, det er jo en reneste novellen. Det er filmbart. Det er filmbart, som bare faen det. Ja, det er det. Så til filmmakers around in Norway. Contact, please, Mr. Lars Lillo, and buy the movie rights. Right. Vi kan si det på engelsk, egentlig. Jeg blir litt morsommere, da. Litt sånn julekalenderaktig. Ja. Det er jo litt gøy, da. Ja, det er gøy, det. Nesten like gøy som stemmen din, Tore. Kort recap. Du har mistet stemmen. Det er korrekt. Vi skal til den faste søndagsspalten vår, Dilemmas, vi. Ja. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søkproblem til deg? Nei, fy faen. Faen, det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Det er absolutt i gang, og søndag er jo en dag til ettertanke, og heng dere på dilemmasdebatten, for det oppstår ulike meninger her i studio, og jeg vet at lytterne også henger seg på og danner små dilemmasgrupper og debattforumer. Fora, unnskyld. Så gjør gjerne det, og ring et familiemedlem du ikke har snakket på en stund, og inviter dem over, og så kan dere være med og diskutere våre dilemmas. Bjarte, har du lyst til å starte med et beintøft dilemma? Her kommer et knalltøft dilemma fra en metallgutt, og du vil skjønne at dette er to under, siden det kommer fra en metallgutt. Det er metall, altså det som... Jeg har ikke laget metall, nei! Men som... Nei! Jeg tenkte jeg skulle skape radiobilder, jeg da, vet du, av en metallgutt som sitter der og smører seg selv. Ja, nei, det er mer en sånn gutt med masse nagler, vil jeg tro, og svære tatueringer. Så faktisk en metallgutt. Ja, nei, men mer sånn heavy metal. Heavy metal. Tungmetallgutt, ja. Han... Hva er tungmetallgutt? Er ikke det farlig? Så skadelig for helsa. Ja, det er ikke bra å gå rundt med. Vi går videre. Unnskyld. Ok. Hva ville du valgt om du måtte høre på Barbra Streisand eller Sputnik i 10 timer? Jeg synes ikke det var så vanskelig. Nei, for du er ikke en metallgutt. Du er en... Jeg er en pussegutt. Kosegutt. Kosegutt på alle tenkelige måter. Absolutt. Med alle de positive fortegn. Jeg ville valgt vekk Sputnik uten problem, og jeg har tatt Barbra Streisand inn i min stue lett som bare det. Ja, Barbra Streisand... 10 timer er nesten litt for lite, spør du meg. Ja, det er ikke sant. Men det måtte være lov at det også kunne være duetter, at du kunne blant annet spilt den der Guilty med Barry Gibb og Barbra Streisand. Det måtte også være lov. Men det er uansett valgt vekk Sputnik. Så det har ikke noe sak dilemma å gjøre, egentlig. Nei, egentlig ikke. Men jeg hadde gått for Barbra Streisand, jeg også. Ja, det hadde du selvfølgelig, ja. Jeg skjønner ikke om man skal sitte og høre på Sputnik. Nei. Jeg har sikkert plukket frem de beste låtene fra filmen og musikalen Jentel, som handler om... Jødegutten. Jødegutten, ja, som egentlig var en jente, men som klær seg ut som en gutt for å komme frem i verden. Rett og slett en slags Espen Ester Pirelli Benstad. En she-mail. Ja, kan du si. Eller en he-she... He female? Går det an å si det? Mm. High female? Nei, he, altså ikke high. He, altså she, he,
he female i stedet for she male. Okay, ja, bøyer du det nå? He, she male, he, smil, hei, smil. Barbra Streisand spiller også en av de mest sexy unge guttene jeg noensinne har sett. Faktisk. I en heidundrende film. En heidundrendes komedie ja. Fra, fra når? 80-tallet engang, tror jeg. Jeg har fått et dilemma som jeg ikke helt skjønner, rett og slett. Vent, får du ta det likevel? Les tydelig nå, Tore. Så tydelig du kan, Tore. Jeg skal lese så absolutt så tydelig jeg kan. Gjør du det nå? Ja, nå leser jeg så tydelig jeg kan. Ok. Det er det som er sendt inn fra Anonym. Nei, vi sier ikke helt Anonym. Nei, det er ikke det. Jeg beklager, vi ikke så problem, men ville dere hatt verdens minste tisse hele livet, eller amputert den du har i dag ved roten, og levde resten av livet uten? Jeg skjønner ikke helt dilemma. Altså, det er bedre med en bitteliten tiss enn ikke tiss i det hele. Ja, det tenker jeg også. Jeg trodde kanskje det var noe jeg ikke skjønte. Mm. Vi ser, hvor står den på siden? Skal jeg prøve? Står ikke så veldig langt ned på siden. Ville dere... Nei, skal vi se. Ja, den står... Der, ja. Ville du hatt verdens minste tiss hele livet, eller amputert den du nå har i dag, ved roten, ikke til stiklene? Og sånn, lever... ja. At du allerede kan ha nytt bruken av den penisen du har i dag. Ja, og det har man... Åja! Nettopp, ja. Åja, man... ja, åja, nå... Og... Det er et dilemma, faktisk. Det er faktisk et dilemma. Mm. Så hatt mikropenis da, altså hele livet. Eller resten av livet da. Mm. Eller hele livet, unnskyld. Vi snakker om, hvor liten snakker vi om? Altså snakker vi om... På størrelse med en halv eller en kvart Q-tip. Ollene er som på en måte... Ollene vi snakker alt for mye ollene, vi er ikke et sånt program. Vi er ikke et sånt program, er vi slutt det? Slutt å si ollene! jeg tror det ville gått for Q-tips penis hele livet. Ja, det tror jeg også ville. Ja, det vil jeg. Ja. Men vi er ikke i sånn program. Nei, vi er ikke sånn. Gå videre til neste. Ja, da skal vi prøve å ta et som er... Ja, dilemma her, ja. Konsentrasjonsleir i Nazi-Tyskland. Ville dere vært ansatte eller innsatte? Hilsen Lars. Og da la oss bare argumentere litt på begge sider. Ja. Altså det å være innsatt i Auschwitz. Ja, det sier seg jo selv. Ja, for det, vi har jo sett alle disse bålene og så videre, gasskammeren og så videre. Det vet vi er tøft. Ja. Men det å være ansatt, det har man ikke hørt så mye om den delen av det er liksom litt mer ukjent. Fortell litt om hvordan det er å være ansatt. Jeg mener, der ble det jo beordret, men at det selvfølgelig noen torturerte og drepte og slo ihjel av frivillige også, mens andre også ble beordret, men at mange av disse kom seg jo unna også, rømte blant annet til Sør-Amerika og levde fine fjongeliv til de døde. Mm. Men selvfølgelig, og heldigvis, så ble mange også stilt for retten og ble stapt i fengsel der de ble sittende i flere år. Mm. Men dessverre mange kom jo unna. Men altså, var det å være der i konsentrasjonsleiren, å være på en måte en håndlanger for nazistene, men kanskje være jøde selv, eller altså homofil, eller hva som helst, og så måtte sparke og drepe og torturere ditt eget folk. Hvordan den samvittigheten man må sitte på da? Ja, men du, når vi sier ansatt nå, så tenker vi ikke på sånn de kaporene. Da tenker vi tyskerne, gjør vi ikke det? Jeg tenkte kanskje... Det må være gartner liksom i Auschwitz, er ikke det? Må jo gjerne finne bedd der. Ja, må finne bedd der, faktisk. Så du tenker tysker? Jeg tenker kun tysker, de tyske ansatte. Det blir en annen sak. Blir en annen sak, altså. Du tenker det ikke, det står ansatt i Auschwitz. Ja. Da mener jeg at gartneren er ansatt i Auschwitz. Men jeg ville ikke kunne gått... Jeg kunne godt vært gartner i Auschwitz, jeg. Hvorfor det? Fordi det er en koselig jobb. Nei, nå provoserer du for å provosere deg. Jeg har ikke vært galt med det. Nei, men jeg tror det er i dilemma her, så er det jo meint at, vil jeg tro, at det er jo enten er du den tyskeren som da driver og utrydder jøder, eller så er du den innsatte. Men husk at de tyske soldatene som jobber avslutt er ikke ansatt. De er soldater. Freelance, betrakter. Ja, men de ble jo beordret, eller ja, de trodde de skulle være fangevokter i et hvilket som helst fengsel. Og det var de, men det var jo ikke et hvilket som helst. Ja, jeg ville vært gartner, i hvert fall hvis jeg kunne velge. Jeg tror, hvis vi snakker om å være tysker og torturere og sånn, så tror jeg skulle vært det da. Jeg skulle vært det, og så når krigen var ferdig, så skulle jeg viet livet mitt til å jobbe for jødenes sak. Du så at du hadde valgt feil side. Jeg skjønte det. Men når sa du det? Jeg skjønte akkurat det krigen ble slutt. Men går det i null, asses? Hvis du gir resten av livet ditt til det, og jobber og samler inn, altså gjør sånn som Bill Clinton gjør, og reiser rundt og samler inn penger. Han har jo mye dårlig samvittighet, han også. Ja, han har det. Sikkert.
Så det er av to onder, altså, jeg har valgt det. Men da skulle du leve med resten av livet at du hadde drept tusenvis av... Ja, ikke tusenvis, men jeg hadde stikket til noen brød og sånn også, sånn hemmelig, ikke sant? Og jeg hadde vært litt sånn game-soldat. Ja, game, ja. Ok. Men du ville vært gartner, men Bjørte, hva ville du... Jeg hadde ikke noe valg for meg. Nei, vel. Nei, du er jo jødenes gang, sånn. Ja. Jeg glemte helt det. Neste dilemma. Ja. Jeg tror vi skal ta en sang, ja. Jeg tror vi trenger en sang. Vi tar en veldig koselig sang, og folk tenker litt på det vi har snakket om nå. Dette er Plain White Tees med Hey There, Delilah, i radioresepsjonen på P3. Nå hører du P3. Hva vil du helst være? Ville du hatt det? Herregud, får en søk problem til. Nei, fy faen. Det er vanskelig, ass. Det er noe sikkert på oss. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Det stemmer, og vi går rett i gang med et nytt dilemma. Det er ikke så alvorlig som det forrige dilemma om det å være ansatt eller innsatt i Auschwitz. Dette her er litt mer lettbeint, men også litt alvorlig. Ja, men bare litt alvorlig, da. Oh, bare litt. Det var ikke... Det var ikke meningen, eller? Nei. Den kom fra Taco Kato. Hei, Taco Kato. Taco Kato. Og han skriver, heia. Ville dere hatt snus under leppa hele tiden, eller røkt sigaretter konstant, altså tenne på den nye med den gamle hilsen Taco Kato? Jeg synes jo at inntil man beviser at snus er ekstremt farlig, ja, så vil jeg gå for snus, siden røyk er så fryktelig farlig. Ja, det går jo for, altså det tar jo ganske mange millioner liv i løpet av et år, disse sigarettene. Mm. Ja, det gjør det altså. Ja. Men man har jo forsket litt på snus også, og det skal være mulig å få kreft i bukspyttkjertelen. Hvis du er heldig. Hvis du er heldig, ja. Hvis du er en utvalgt av vår Herre. Jeg har bare prøvd snus en gang, og da kastet jeg opp i 2-3 timer etterpå. Men jeg regner med at... Hvor mye å kaste opp i 2-3 timer i strekk? Ikke i strekk, nei. Jeg hadde små pauser innimellom. Okay. Det var kanonkvalmål hele rommet gikk rundt. Sånn... Men jeg tåler ikke så mye. Men at, jeg tror allikevel at hvis de skulle hatt snus der opp under leppa i konstant, så ville jeg jo sikkert bli vant med det. Det er sånn det er, vet du. Alle som prøver snus første gang kaster opp og har det jævlig. Men de står på å prøve mer og prøver en gang til. Jeg kvalmer gang nummer to også, kanskje gang nummer tre og fire. Men da begynner det å sitte, og da begynner det helt... Det dunker! Det er bare digg, det dunker! Jeg kjenner bare at de små glasskrystallene, jeg tror ikke det er det da, de dunker og de går inn i blodet. Er det bare en myte det med de glasskrystallene? Jeg tror det er en myte. Og det er gamle greier. Gamle greier. Det er gamle greier, ja. Men altså, likevel så tror jeg ville godt få snusen jeg også, altså. Jeg tror det, ja. Det var ikke så vanskelig det, Taco Kato, dessverre. Det var gøy å diskutere det, men det var ikke et vanskelig dilemma. Får du gule tenner og snus? Nei. Jeg tror du får litt. Får litt gule tenner, ja. Men da bruker du bare sånn klinomyn, sånn for snus og røkere. Ja. Tannkrem, altså. For snus og røkere, er det det? For snus og røkere. Ja. Kan jeg ta et bekmørkt dilemma? Ja, vel. Hvis det er mulig, så. Ikke så mørkt som det i konsentrasjonsleir, men likevel. Alle refererte til konsentrasjonsleir. Det røyeste dilemmaet var borte. Ok. Mm. Vil dere slått ihjel et menneske, eller kappe over en kroppsdel på dere selv? Hvis lillefinger er en kroppsdel, så vil jeg kappe av lillefinger. Det er det ikke. Det er kanskje det. Hva er lillefinger da? Er det en finger, er ikke en kroppsdel? Det var så selvfølgelig. Så jeg drev Jørn med deg, Steiner. Det var Jørn, ja. Det var Jørn. Plain Jørn. Vil du kappe av din egen lillefinger, eller en annen lillefinger? Nei, det må jo være din egen. Selvfølgelig. Du skal jo drepe den andre. Ja, men hvis det er en jævla god venn der, da. Du skjønte ikke dilemma, Tore. Nei, ta det til, ja. Du kan velge mellom å du kan velge mellom å drepe en annen, ja vel, eller kappe av en kroppsdel på deg selv. Ja, da har jeg skjønt dilemma. Jeg skjønte det første gangen nå, jeg. Ja, men det du sa... Nei, men jeg bare sier, hvis du kan ikke... Og du tenkte på at nå er jeg så godt i gang med å kappe av en kroppsdel på meg selv. Jeg kapper like godt av en kroppsdel på en god venn også. Nei, det var ikke det jeg mente. Det jeg snakker om er bare... Hvorfor skal han velge nå? Ja, nå sliter du, tror jeg. Nei, da må jeg bare... Jeg står over det dilemma. Ok, ja. Vil du valgt, Bjørte? Jeg er så kjedelig at jeg ville valgt nøyaktig det samme som deg, Steiner. Jeg ville også valgt, jeg er ikke sikker på om jeg hadde valgt lillefinger. Nei, hva ville du valgt da? Jeg tror jeg hadde gått for hele armen. Hvis du kan velge, altså, ok, enten så dreper jeg han der, eller så kutter du deg armen eller lillefingeren. Ja. Da går du for hele armen. Jeg tror jeg går for hele armen. Så raus er du. Ja, så raus. Veldig raus. Men vi, ok, la meg sette deg litt på spissen da. Sånn som, hvilken spiss for deg skal sette på igjen? Vil du drept... Nei, sånn var det. Vil du drept... Sett deg på spissen da? Jeg setter deg på spissen. Vil du fått amputert armen til din beste venn, eller kappet av din egen lillefinger? Ja, det var god. Takk for det. Jeg hadde gått for lillefingeren.
på meg selv. Ok, din egen arm mot hans arma. Jeg kunne ikke kappe. Nei, jeg måtte det, din egen arm. Ja, beklager. Ja, nei, nei, jeg blir ganske enig i det. Jeg vet, Tore sier ikke noe nå, men jeg vet at han hadde kappet av armen på sin beste venn. Ja, det er korrekt. Det, det er et 10 poeng, 100% riktig. Ja, her er en fra Telle. Jeg vet ikke om vi har vi hatt den før? Ja, det er mulig. Det kan skje. Det er den der med dra på familiemiddag til damas foreldre. Ok, unnskyld, beklager. Eldgammel. Ok. Hei, Telle. Hei, Telle. Hyggelig. Takk for sist. Vi har jo mange her, skjønner du. Det er bare det å finne de gode. Vil du hikke... Hatt hikke hele tiden, eller rusk i øyet resten av livet? Eller du har hatt hikke resten av livet, eller rusk i øyet resten av livet? Den synes jeg er god. Hilsen, Jon. Hei, Jon. Hei, Jon. Den synes jeg er god. Jeg synes hikke virker jo som et mareritt. Ja, rusk i øyet er jo helt jævlig. Ja, det er ganske grusomt. Da må du blonke, blonke, blonke. Ja. Men da vet du at du har det. Så hva velger du? Hva vil du ha, Tore? Rusk i halsen, eller rusk i øyet? Jeg vil gjønne meg. Nei, det var gjønne. Gjønne med deg, ja. Jeg vil ha hatt hikke. Du vil at... Kan ikke ha ruske øyne resten av livet, det er ikke mulig det. Det er ikke mulig det. Bjørte, hva sier du? Jeg går for ruske, altså. Ja, for jeg hadde tenkt å gå for ruske øyne, men at det nå, Tore, jeg tror jeg går for hikke. Tenk å gå med ruske øyne, det gjør kjempevondt. Ja, det er bare å beklage, men jeg går for rusk. Sånn, vi er forskjellige, og det er derfor vi har disse dilemmaene, og det er derfor det er et dilemma. Det er sant. Ikke sant? Vi hører Audrey Horne med deres megahit. Threshold. Yeah. Party on wine. Party on goth. Party on goth. Du kan ikke si det samme. Hva skal jeg si da? Swing. Swing. Vi ser jo at Wayne's World ble spilt inn på 2 uker. Det er sykt å tenke på. Ja. Det er litt ass. Er litt ass. Ja. Guns N' Roses hørte vi. Welcome to the jungle. Og det er sikkert på at både Wayne og Garth hadde likt å høre den i kjelleren sin. Jeg savner Wayne og Garth. Ja. Vi er jo litt sånn som Wayne og Garth. Vi kunne gått litt, like godt sitte nede i en kjeller og hatt dette radioprogrammet. Det hadde vært like greit, det. Det er Bjørte litt sånn hun asiatiske bassisten. Ja. Ja. Å, hun fine. Ja. Hun som alle hadde lyst til å ligge med når den filmen kom. Fantastisk gamle. Hva er den het for noe igjen? Ja, det husker jeg. Tia Carrera. Eller er det porno? Er det en pornoskuespiller? Må du ikke begynne å blande inn i hodet ditt? Nei, det er veldig skummelt å si pornoskuespillerinner på lufta. Ja. For det betyr at man vet hvem de er. Husk at du er på radioen. Vi er på radioen, ja. Og radioresepsjonen søndag er... Det er ikke et sånt program. Vi er ikke så bra med det, men vi er her for du som hører på, og det er veldig, veldig hyggelig. Hvordan ser du for deg lytteren i dag, Bjørte? Vi har jo det, en sånn liten sånn, vi snakket litt om det noen ganger. Ja, i dag ser jeg for meg en herre, tidlig i 20-årene, 24, masse hår på kroppen, en tøffing, han er 1,83. Hvor er han? Synes du det du ble kjedelig? Hvor er han? Han er... Fortere? I Bodø. Han er i Bodø. Han er i Bodø. En tøff 23-åring, med masse hår på kroppen, 1,80 høy, i Bodø. 1,83. Er han bodøværing, eller har han flyttet litt? Han er innflyttet fra Bergen. Han er en Bergen som flytter seg i Bodø. Hvorfor vil han gjøre det? Kjærlighet, eller var det jobb? Det er kjærlighet. Ja, okay. Det ble slutt. Hvorfor er han på radioen? Hvorfor hører han på radio? Han driver og pusser opp kjellerstuen sin. Så han har flyttet til Bodø? Så han har flyttet til Bodø. Han leier en kjellerleilighet. Så driver han og pusser opp den. Og så står han og høvler på en dør. Hva man høvler igjen? Høvler på en dør. Og han heter Åkenbom. Tore, hvilken lytter ser du for deg i dag? Jeg ser for meg en pike mellom 25 og 30 år. Mm. Hun har en lang hvit kjole og langt grått hår som går ned til... Grått? Ja, som går ned til anklene. Har hun noe under kjolen? Nei, ikke noe under kjolen. Oi. Det er en underkjole, faktisk. Oi, hun har langt grått hår som går ned til anklene. Synes jeg. Og så... Nå går det på sånt og løs med stemmen din, Tore. Det er et spøkelse. Ja. Det er et spøkelse. Du vil ikke si at det var et spøkelse. Du ville at vi skulle skjønne det. Jeg skulle skildre det, så mistet jeg stemmen. Ja. Jeg ser også for meg en godt voksen dame på
45 store deier, store mugger. Vi er ikke et sånt program, men hun har i hvert fall det, og det kan man ikke stikke under en stol. Hun vurderer om hun skal ta en brystreduksjon. Okay. Såpass. Ja, såpass. Det har gått utover korsryggen hennes, og hun befinner seg i Lillestrøm. Hun bor i de nye byggene som du ser hvis du kjører ut av flytoget. Hun bor i de, og stopper på Lillestrøm. Blokker, ja. Ny fin leilighet der, og har fått seg en kiss, som også støtter henne i brystreduksjonsplanen. En spøkelse? Nei, ikke spøkelse, hun er fullt levende. Det går mye rart på radio. Jeg og Tore driver og jobber med en liten overraskelse der, Bjørte. For jeg vet jo at du generelt sett har en... Du er litt sånn... Du er redd for at livet ditt skal ta slutt. Ja, jeg vet jo at det skal ta slutt, og det er ikke så lenge til, men jeg er selvfølgelig da redd for hvor snart dette skal skje. Så i forbindelse med det så har vi har planlagt litt grann for deg, men det skal vi komme til nærmere tilbake til litt senere. Før det så skal vi høre... Vi skal ha litt flere dilemmas, men før det så skal vi høre Kammen og The People. 3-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 
Faen, det vanskelig, ass. Det noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! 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 Dilemmas i radioresepsjonen. Hei! Det stemmer, og vi har fått inn fryktelig mange dilemmas i dag, og det er veldig gøy og interessant å se at folk kommer opp med de mest obskure dilemmaer. Og Bjørte, du sitter med et foran deg som, foran deg, som du ivrer etter å kringkaste, så vær så god. Tusen takk for det. Det er et dilemma som sikkert mange av dere som hører på har også sett på TV. Det hentet de fra en reklame. Ville du være uten Smash resten av livet, eller levde resten av livet uten den ene armen? Mm. Eller uten armer, det er faktisk begge armene. Det er jo den reklamen spiller på, altså den sier, det er jo en bodybuilder som har vært og handlet, og på toppen av posen hans, han sitter på busshållplassen, så kommer det en fyr, og så er han på vei til å ta denne smashen, er det ikke det? Jo, stemmer det. Og så sier han, ja, bare prøv det, lever du leve resten av livet uten armer? Så ser du da det spiller seg gjennom hodet hans da hvordan livet hadde foregått uten armer. Og det, han klarer seg jo helt fint. Det er det som er svaret, så han tar den smashen han til slutt. Men det er for meg, han har så mye god, han har en veldig god innstilling til livet. Mm. Jeg tror at hvis man er litt negativ, så er det fryktelig vanskelig å leve uten armer. Ja, og som jeg ville hatt veldig problem med å leve uten armer. Ja, så i tillegg så er jeg ikke så veldig glad i smash. Jeg liker ikke sombreros. Liker du de bedre? Eller ikke sombreros bedre? Jeg synes smash er fantastisk. Jeg tenker også at du kunne lært deg å male sånne malerier med føttene. Sånn du selger. Ja, men det må altså være så mye tiltak i det. Det er ikke så mye men tiltak i folk. Men det er også noe, med, det er noe som ikke den reklamen setter fokus på, er, altså, jeg vil gjerne ha muligheten i hvert fall til å kunne avløse meg selv innimellom. Hvis du skjønner hva jeg mener. Nei. 40-tommeren tenker du på? Nei, altså, jeg tenker bare at jeg vil kunne ha muligheten til og relieve myself. Du tenker på, hvis vi hadde vært i sånn program, så ville du sagt... Da ville jeg sagt, jeg vil ha muligheten til det. Ja, ok. Et av primærbehovene er jo å få gjort det for seg selv. Men kan du ikke få hjelp? Etter at man har, etter mat og klær, er det ikke det onani? Klær? Mat, klær, onani, er ikke det... Det er den rekkefølgen, ja. Jeg trodde det var mat, onani, klær. Ja, det trodde jeg også. Jeg tror, må jeg ha klær før, så fryser du her, vet du. Ja, men du... Ja, nettopp, ja. Du kan jo bare... men jeg tenker at det må være mulighetsstegnet til å få hjelp. Ja, men det er det hele tiden. Nå må du ringe noe da, en venninne, eller deg da, eventuelt. Ja. Vet du hva, jeg sitter og spiser smash, men jeg er så kåt som et uverk. Ja. Bjarte, kan du komme bort og gi meg noen? Da måtte du stille opp også. Selvfølgelig, selvfølgelig. Nei, jeg kunne jo ikke, for jeg gikk for smash jeg også, så du måtte bort din bror. Vi får suge hverandre da, Bjarte. Ja. Nei, vi er ikke sånn program. Nei, vi er ikke sånn program. Sånn program. Jo, okay. Det er søndag. Ikke podcast dette her. Nei, ikke podcast dette. Dette her skulle egentlig ikke vært på lufta. Ja, men jeg ville nok godt for å drite den smashen, herregud. Jeg kunne spise Kina for eksempel, det er veldig godt. Ja, det er sant. Det er jo dritgodt. Kjempegodt. Jeg beklager det der med at vi sa det, at jeg sa det. Det er du som er ansvarlig redaktør. Nei, jeg er lei meg for det. Da kan jeg ta et dilemma. Det er til meg da. Det er fra 06-mannen. Hei, 06-mannen. Det blir veldig internt dette. Hvorfor det? Vet ikke. Jeg heter 06-mannen, jeg kan ikke gjøre noe for. Han spør, synes jeg synes du har golden nå. En golden slash. Jeg trodde det var Johan, er det ikke deg? Nei, i hvert fall 06-mannen spør. Vil du helst være gammel eller feit?
altså for valget mellom da deres hva heter det, byrder. Okay. altså, jeg har fedmebyrden, Bjørte har aldersbyrden. Hva er det som byrder du har, Bjørte? Superkreften, jeg ser dette er mitt... Hører du ikke hvilke byrder jeg har? Strypekreft. Ja, det er det da. Jeg er veldig godt for feit. Er det sant? Ja, for gammel blir jeg uansett, selv om jeg er feit. Det er ikke sikkert. Oi, det skulle være noe du vil åpne. Nei, det er ikke sikkert. Jeg har lyst til å leve litt, da. Ja. Ok, jeg velger det jeg er, jeg. Forholdsvis tykkeladen. Du vil ikke være gammel, i tillegg. Jeg kan godt være gammel også. Okay. Jeg ville heller vært tjukk enn å være så gammel som jeg er nå. Ja, det skjønner jeg. Tjukk og gammel. Fint. Så har vi fått en fra Fredrikke Monsen. Hei, Fredrikke Monsen. Hun skriver, ligger naken i skje med Helga, eller Ingar Helge Gimle. Hvordan heter hun? Skuespilleren Ingar Helge Gimle. Ja, hun skriver Helgar Gimle, fordi hun vet ikke bedre, stakkar. Ingar Helge Gimle, etter at han har løpt en mil, eller tatoverer kongenfamilien på brystet. Jeg ville definitivt ligge skje med Ingar Helge Gimle. Ja. Jeg har hatt æren av å møte mannen. Han er den mest sympatiske jeg noen gang har vært borte. Ja, han er jo hårete da, og når... Ja, men det gjør ingenting. Og svett, i dette dilemmaet i hvert fall. Ja, men svett, det er bare å ta seg en dusj. Nei, jeg synes det er så... Nei, men, nei, det er jo dilemmaet din jøk. Du skal ligge med en svett i Ingar Helge Gimle. Aldri kaller meg jøk. Jeg bare tenker, hvis dilemma stilles til meg, så vil jo jeg godt få kongefamilien tatovert på brystet, men hvis det at hun som har sendt det inn, måtte gjøre det, så tror jeg at hun skulle godt få ligge i skje, for det er ikke så kult brister, med... Ja, for det blir ikke så kult med kongefamilien tatovert på brystene. Men hun har sånne bryster som er langt fra hverandre, så det er plass til kongefamilien mellom brystene. Det ikke, kan være litt ikke gøy. Ikke sånne som peker rett opp og sier hei. De sier ikke hei. De peker rett ut, og så peker øst-vest, da, kan du si. Og sier øst-vest. Ja. Eller, men hvis hun har flatbrystet, kan det også være... Ja, og så kan du ha nesen, A-cup, for eksempel. Nesen til Mette Marit og nesen til han andre. At de liksom sniffer ut i luften på hver side. Ja, at det treffer akkurat brystvorten. Ja, det har vært morsomt. Det er gøy, det. Ja, da igjen. Da går jeg for tatovering av kongfamilien. Det tror jeg også du gjør. Jeg tror vi skal runde av dilemmaspalten her, for det kan, synd, er, på vei, det ja, det er på vei til å bli grisete, og vi er ikke et sånt program. Nei, vi er et lettbeint underholdningsprogram, vi er ikke et griseprogram. Korrekt. Men avstand derfor, fra lettbeint til griseprogram, det er en nyanser. Vi skal høre en gammel kis som har valgt å være gammel framfor tjukk. Dette her er Radio Nowhere med Bruce Springsteen i radioresepsjonen på NRK P3. Snart har vi en liten overhold. Er det sant? Ja. Men dette er ikke en sånn en sang. Nei. Bruce Springsteen, Radio Nowhere i radioresepsjonen på søndag. Chill Out Sunday Sessions er hos oss i RR. Tore, kan ikke du prøve å synge sånn som Bruce gjør her nå? I was dancing on the ceiling. Du gjør det ikke til, du. Jeg gjør ikke det. Det gjør Bruce Springsteen. Ja, det er sant. Han skaper seg litt, men han er veldig lik sånn som han synger, altså. Ja, syng Baby We're Born to Run, da. Baby, we were born to run. Du. Skal jeg synge videre? Ja. Jeg husker ikke hva som kommer etter. Nei, drit i det. Baby, we were born to run. Det er kjempefint ut. Dette her kan du lage deg en karriere ut av, jeg er sikker på. Ja, det er morsomt. Det er ikke noe tvil om at du, Bjørte, du er jo den eldste av oss. Du har jo akkurat fylt 40 år. Mm. Du har hatt en iboende dødsangst siden du var 13. Ja. Og det nærmer seg jo med stormskritt. Altså, slutten. Ja. Og siden du snakker om dette ustanselig hver gang du spiser lunsj, så snakker du sånn du drikker blåbærmana for å leve lengst mulig. Ja. Men, jeg beklager at det blir så masete. Ja, det håper jeg du gjør. Men livet ditt ebber ut. Ja, det gjør det. Så vi har tatt noen sånne forhåndsregler, jeg og Tore, og siden vi er dine beste venner, så... Eneste og beste. Ja. Så har vi tatt noen telefoner, og vi ringte til et begravelsesbyrå for å høre liksom hvordan... om vi kan få noen bra pris da, rett og slett. Ok. Så la oss bare høre på. Jeg tok opp den samtalen da. Ja, så kult. Mm. Det er Knudsen. Ja, hei, det er Steinar Sagen som ringer fra NRK. God dag. God dag. Du, jeg har en kollega her oppe på NRK som snakker hele tiden om at han tror han kommer til å dø når som helst. Og så tenkte jeg at vi skulle prøve å være litt sånn i forkant da, og planlegge litt i randet, sånn at han skjønner at vi bryr oss om han. Jaha. Er det noe man kan gjøre i forkant? Ja, altså det hender noen kontakter oss og ønsker å nedtegne hos oss sine egne ønsker for begravelse. Mm. Gjerne fordi de ikke har noen nære rundt seg som kan ta dette når de selv dør. Ja. Så vil de at det skal være notert ned hos oss. Mm.
Og det er fullt mulig, og vi har noen som har gjort det hos oss, så det er ikke noe veien for det, men det er ofte personen selv da, som tar kontakt med oss. Ja, jeg tenker at vi kan godt ta den delen av det, fordi jeg tror, eller vi kjenner han såpass godt at vi kan ta det. En gjennomsnittlig sånn begravelsespakke, hvor mye kommer det på? Ja, så i Oslo så snakker vi om en rundt 25 000 kanskje. Mm. Det er jo veldig avhengig av de valgene man gjør selvfølgelig, som alle andre tjenester og varer man kjøper. Mm. Hvor langt ned kan det gå? Vi har en helt enkel visettelseseremoni som tar utgangspunkt i en helt enkel begravelse, og der er summen 19 000. Ja, ok, men det er rimelig. Mm. Og så tenker jeg, det å synge i begravelsen er jo også vanlig, eller mange som har det har jeg sett. Ja, ja. Og så tenkte jeg kanskje jeg skulle synge en sang selv. Er det noe dere anbefaler? Altså, er det... Ja, hvis man er sanger selv, så er det ikke noe veien for å gjøre det. Jeg er ikke profesjonell sanger, men... Nei, hvis du føler at du kan gjøre det, så er det ikke noe veien for det. Ja. Så tenkte jeg på den, jeg vet ikke om du har hørt den låta, den Phil Collins låta, den Against All Odds. Jo, fra en film ja, for mange, mange år siden. Ja, den er... Okay, ja. Det handler egentlig om et brudd, da, men så er det mye sånn... Det er mye sånne referanser der til, altså, som kunne vært... Altså sånn, ta farvel til en som har gått bort også. Så kirken må som føle at det passer inn i rammen da, som de har for begravelse. Men hvis de gjør det, så er det ikke noe veien for det. Ok. Og så åpen kiste og sånn, er det en vanlig praksis? Ikke under selve begravelsen, nei. Det er ikke vanlig. Mm. Jeg tror uansett vi bare kjører lukka hele veien, ja. Mm. Ja, men det var egentlig litt fint å få høre, så da, ja, men da kommer jeg til å ta kontakt til igjen. Tusen takk, Stoa. Ingen årsak til. Ha det bra. Ha det godt. Hva? Ja, så vi har rett og slett planlagt begravelsen din, Bjørte. Dette er veldig spesielt, for å si det forsiktig. Smigrende? Er det smigrende? Ja, det er jo på et vis er det smigrende, men på en annen side sett så tenker jeg at dere vil gå for den billigste pakken. Vi har vært venner i så mange år, så tenker jeg at du kan vel spandere en litt dyrere pakke. Men enn... ja, det kommer litt an på deg. For det er jo du som skal betale det i det store og hele. Det er ikke vår begravelse, tross alt. Nei, det er min begravelse, men jeg tror det er... Ja, da kan jeg i hvert fall være med oss og spytte i noen tusen. Altså, vi kan se hva NRK eventuelt har lyst til å gå inn med noen penger, men jeg tror ikke... Det er veldig rart hvis vi, vennene, skulle liksom betale begravelsen. Jeg tror ikke det er vanlig, altså. Men jeg kan jo også synge noe som jeg foreslår også for denne begravelsesagenten. Det hører jeg, og han sier jo, agenten her sier jo at det er liksom, hvis jeg har noen egne ønsker, men nå føler jeg jo at det er dine ønsker som skal komme liksom fram her i min begravelse. Jeg kan synge den sangen for 1500 kroner da. La oss si 1500 kroner på toppen av de 19.000. Så blir det 10,5 da. Nei, 20,5 tusen. Veldig spesielt. La oss runde opp over det til 22. Så her hører du litt da, for vi har, jeg og Tore har øvd. Ingen dette her. Ja. Without a trace When I stand here taking every breath with you. Det er jo fint altså. Ja. Da hør da. You're the only one. Refreng er fineste. Hør Tore spille piano, det er ganske bra. Ja. Du må høre til refrengen, i hvert fall. Phil Collins betyr jo mye for deg. Ja, han er en av mine store helter, så det er fantastisk at... Og jeg er jo også en av mine store helter. Og jeg. Ja, jo. La oss bare høre når jeg kommer til. You're the only one who really knew me at all. So take a look at me now. Oh, there's just an empty space. There's nothing left here to remind me. Just a memory of your face. Take a look at me now. Synger jeg egentlig som synger bra og har god stemme, men ikke... There's just an empty space. Ja, men det er så... Dette liker jeg. Ja, men i hvert fall, så Tore har drevet med da. Og, jeg vet at det er nært forestående at jeg skal dø, men dere har begynt altså allerede å øve inn låt. Vi har begynt allerede, så at vi... Det kommer til å bli en veldig rørende stemning der. Ja, det er kult. Så kanskje får faren din også til å komme og holde selve seremonien. Ja, det har vært veldig gøy da. Ja, det har vært veldig gøy, og veldig morsomt for oss. Ja, veldig morsomt. Men også du vet at vi er i gang med det, Bjørte. Men hvis jeg kan få bestemme en ting, kan dere sørge for at jeg blir kremert?
Det tror jeg koster faktisk litt mer. Og så koster det miljø veldig mye. Ja, det er veldig miljøskadelig, så jeg lurer på om vi bare skal grave den ned, altså. Okay. Ja, jeg tror nok det er det. Vi kan alltid gjøre graving, kanskje. Nei, jeg får gjøre så dere vil. Jeg har ikke noe med dette. Apropos, vi skal høre The Killers. Dette er Samar og Tolmi i radioresepsjonen. Bare hyggelig, Bjørte. P3. Dette er P3. The Way I Are, Timbaland, Carrie Hilson og D.O.E. var det. Steinar, Bjørte og Tore sitter i studio, skal gjøre det litt til, og snart skal det være den megapopulære stand-up-spalten her i radioresepsjonen. I går var det jeg som stand-up-et, ja. Og det var en fryktelig opplevelse. Det var et spark i ballene i magen og en på nesen. Det var dårlig, ass. Jeg må si at jeg tok buss til jobb i dag, så gjorde jeg det med angst til langt oppover ørene. Jeg skjønner. Mm. Folk skulle liksom tenke og høre at og der han, ja. Ja, at jeg skulle raljere med busstransportgreiene her i Oslo, og så... Ja. Gjorde det så utrolig redd, ja. Altså. Mm. Ja, det var det du handlet om, ja. Jeg trodde du var redd for å bli sett. Jeg skal ha stand-up i dag. Jeg har funnet på noe som jeg føler er ganske sånn kult, litt i tiden. Du har litt sett litt på det i dag, rett og slett. Jeg har litt sett litt på det i dag. Jeg har fått litt feedback på den greia jeg skal gjøre. Akkurat. Og har fått litt, kanskje litt god sett litt på det. Så det blir veldig spennende for meg, men ikke minst, det blir ekstremt spennende for dere. Og ja, fy sånn. Ikke minst igjen, en gang til, veldig, veldig spennende for lytterne. Ja, eller dere. Dere som hører på. For dere som hører på, dere kommer i tredje rekke. Dere gjør det dessverre. Nei. Først er det Steinar, og så er det oss, Sore og meg, og så er det dere. Nei, lytterne er viktigst. At vi sender dette på radioen, vi har hatt det moro. Nei, lytterne er viktigst. Herregud, selvfølgelig. Jeg visste ikke det. Jo. Men før vi setter i gang med en ganske... Du vil ikke si hva det handler om, Steinar? Genierklært. Ja, det handler om film. Så kult, film, altså. Ja. Før det så skal du høre Red Hot Chili Peppers og Around the World her hos oss i radioresepsjonen. Mm. Dette er P3. Radioresepsjonen i samarbeid med Stand Up Norge og Ringnes presenterer radioresepsjons stand-up-spalte! Yeah! Drikk iskald Ringnes lettøl. Yeah! Ta godt imot dagens første komiker, Steinar Sagen! Steinar! Tusen takk for det. Hallo! Er det noe liv her i dag? Ja! For en gjeng! Dere har hørt sånne filmtrailere, ikke sant? Ja. Det er jo en spesiell fyr som har stemmen på disse filmtrailerne. Og han kan gjøre liksom de kjedeligste filmer spennende, da. Two people coming together. Mars and Venus, Norwegian love story. Jeg møtte hans trailermannen, da. Han som lager disse trailerne. Og jeg lover deg, han snakker sånn i virkeligheten nå. Hello, Steiner. Come in here. My name is Don. Og jeg bare, fy faen, han snakker! Snakker sånn i virkeligheten. Da møtte jeg kona hans da, og hun er bare grisefin dame. Jeg bare tenker på, hvordan er det å ha sex med han trailerfyren liksom? The passion. One way in, one way out. Come on. Og hun bare, bli ferdig, bli ferdig. Coming soon. Jeg må tenke på, hva om de lager en amerikansk versjon av Varg-VM-filmen da, med Arnold Schwarzenegger i hovedrollen? One man, one case in rainy Bergen. I don't like the rain, but I have to solve the case. Varg-VM, the biggest blockbuster in Norway. Arnold Schwarzenegger is Varg-VM. I'm Varg-VM, goddammit. They are horrible. I don't want to go to Fløibanen. Dice throw 3 in Dagbladet. Dice throw 2 in Aftenposten. Hva heter du? Steinar Sagen. Tenk dere det, ja. One man, Stoner Sagen, yeah. Takk for meg. Hva heter du? Steinar Sagen. Tusen takk. Veldig spesielt. Veldig spesielt. Veldig. Jeg føler det. Ja, du har jo stjålt alt materialet fra Pablo Francisco, denne verdenskjente stand-up-komikeren. Og som jeg snakket om tidligere også. Hvorfor har du stjålt materialet hans? Hvorfor har du ikke laget egen stand-up? Jeg føler at jeg fornorsket det da. At jeg kanskje er inspirert av Pablo Francisco. Fornorsket det, snakket du engelsk hele tiden?
Ja, men de filmtrailerne som han parodierer er engelske. Og da tenkte jeg om å gjøre de norske. Så innrømmer at han stjålet det. Ja, inspirert av Pablo Francisco. For et par uker siden så var jeg inspirert av Eddie Izzard. Ja. Da var jeg inspirert. Jeg hadde bare tok en bitteliten greie og så laget det til mitt. Men ja. du har jo bare kopiert. Ja, men jeg kan jo gjøre sånn der, one man. Ja, det er ikke noe problem for meg. Fordi du kan det, så har du ikke finnet på det. Det var GVM-greiene jeg finner på. Ja, det har du finnet på, men det er bare Arnold Schwarzenegger som var GVM er ganske gøy. Det er det bare bytt av filmen. Steina, du har jo vært stand-up-komiker. Du har gjort stand-up i Norge, i Oslo, tidligere, for real. Ja. Du kan nesten regne som en slags stand-up-komiker, og så går du hen og så gjør du en sånn... Hvis du legger god vilje til. Ja, vel å merke. Ja. Så gjør du en sånn en blunder. Det var flaut. Terningkast 1. I går så prøvde jeg. Ja. Med de buskreiene, det var dritlig. Jeg må snakke om deg selv hele tiden, men det handler om meg. Hvor kjærlighet sier du? 2. 3. Nei, det er stjert. Stjert, jeg fant på noe selv. Det er så jævlig strenge, ass. Ja, vi er jævlig strenge. One man, one case in rainy Bergen. Det er ferdig, du har klappet deg ut nå, så det var sånn, ja. Jeg takker for de utrolig positive tilbakemeldingene til min ganske morsomme stand-up, så jeg vet det er morsom. Det var ganske bra, altså. Det er ikke det. Nei, ok. Tusen takk. Ternekast. 1. Faen. 2. 3. 3. Dette er P3. Mathias Telles, brand new kicks i radioresepsjonen. One show, one radio program. 3 guys leading one show, 2 hours. Friday, Saturday, Sunday. Det funker det. Ja, det er ganske morsomt. Det er ganske bra. Men det er jo det er stjålet. Det er stjålet. Ja, er det stjålet? Jeg fant det på selv. Formen er kanskje, men altså formen radioprogram er også, det er ikke noe vi har finnet på. Nei, det er stjålet det også. Det var stjålet det var søkt. Ja, det var søkt, men ganske poengtert allikevel. Ja. Radioresepsjonen er over for i dag, og det er 5 dager til neste gang du får gleden av å høre våre nydelige stemmer, Tore. Ja, min stemme er ikke så nydelig nå, men jeg kan nesten garantere at den er nydeligere nesten. Fredag er vi tilbake igjen. Klokka 4, som vanlig 4-6, fredag, lørdag, søndag, det er vår sendtid. Hvis du har lyst til å høre disse nydelige stemmene igjen, altså før den tid, så kan du eventuelt bruke nettradio, som er et alternativ, eller du kan bruke podcast, som er et nytt og populært alternativ. Gå inn på nrk.no/podcast, eller gå inn i iTunes, trykk på podcast-knappen, og der vil du se radioresepsjonen ligge på toppen av populære listen. Ja. Mm. Nå skal vi gjøre noe som vi har funnet på helt selv. Ja, det er vår idé. Det er vår idé, ja. Det er egentlig Jackass sin idé, sånn helt i utgangspunktet. Er det Jackass sin idé? Har vi stjålet det også? Inspirert, sier jeg. Inspirert. Ok. Tusen takk for alle sms'ene som... Ja, takk for alle sms'ene, glemte jeg å si. Alle dilemmaene som dere har sendt. Og takk for alle sms'ene som sier at Bjørte skal bli skutt i dag. For det var veldig overraskende. Jeg var sikker på at jeg skulle få pepper, fordi jeg hadde ødelagt min egen stemme. Ja. Jeg tror folk lytterne synes synd på deg i dag. Lytterne er veldig søt noen ganger. Veldig, ja. Ta på brillene, Bjørte. Noen ganger. Jeg glemte brillene. Ja, da er det egentlig ikke lov. Da er det egentlig ikke lov, men vi gjør det likevel. Skal du sitte over skuttet? Det er så rart. Det er merkelig, altså. Oi. Det er helt nye kuler, vet du. Fuck. Helt nye kuler. Det er nye kuler, det er nye kuler. Det var veldig nært denne sølvkuler, gangen. Sølvkuler, vet du. Sølvkuler. Ja. Takk for i dag, folkens. Hør på P3 hele døgnet. Ha det bra! Ha det bra! Shit, sånn. Ha det bra! P3. Dette er P3. Du hører på P3.